Ja vel, kjære Erik, hva har du så gjort? Jo, her politiet har klippet lommene bort. Så tok jeg penis ut av hullet, slik at små guttebørn kunne fikle og tulle. Politimannen frøs midt i et smil. Hva er det de sier? Er de pedofil? Men da bjeffet Erik så kvast. Nei, bevare meg vel, jeg er pederast. Forteller de nå at de unngikk piker? Ja, herr konstabel, de bare gråter og skriker. Betjenten han humret, han forsto ham så vel. For små pikebarn, det hadde han selv. Hyler og skråler, de hopper og spretter. Jeg har ikke sovet på flere netter. De skjønte lommemannen. Så drakk de kaffe og koste seg sammen. Så ta fram en saks og klipp lommene bort. Og bli pederast, det går feiende fort. Ikke rør jenter, vi liker deg slike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike. De satt der en time og pratet og spøkte. Den lystige stemningen økte og økte. Ja, dette var stas, gamle ørn. Ja, nå mangler vi bare to gatebørn. Men den koselige stunden, den kunne ikke vare. Plutselig lød det en voldsom fanfare. Døren sprang opp og betjenten ble paff. Sannelig var det ikke Tor Erling Staff. Hva er det jeg ser? Har du begynt uten meg? Å, lommemann, har de vært snille med deg? Den siktede nikket og syns den var stor. Den voksende kulen i buksen til Tor. Hva har Erik gjort som er så fryktelig galt? Betjenten forklarte det kort og brutalt. Tor fikk et stort smil om munnen. Han skjønte at saken allerede var vunnet. Min kjære klient, har du aldri brukt vold? Bare kos deg med gutter fra 6 til 12. Betjenten var enig, han så jo poenget. 21 år i fengsel var fryktelig lenge. Så ta fram en saks og klipp lommene bort. Og bli pederast, det går feiende fort. Ikke rør jenter, vi liker deg slike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike. Du skjønner foreldrene krever aksjon. Deres barn er blitt utsatt for hærereksjon. Staff bare fnøs og han lo lite grann. Som gutt hadde han også sex med en mann. Og det var det beste han hadde vært med om. Å stryke en penis helt til den kom. Han kunne ikke forstå hvorfor unggutter led av å bli fôret med årgangssæd. Men se på meg da, kjære konstabel. Jeg er også blitt velsignet med herresnabel. En penis så hard, en penis så stiv. Den beste opplevelsen i hele mitt liv. Betjenten han syntes det var gode poenger. Nå klarte han ikke å holde seg lenger. Til slutt i en kvelende gråt ut han brast. Nå klarer jeg ikke mer, jeg er òg pederast. Tor Erling Staff gikk og gav ham en klem. Betjenten kjente hans steinharde lem. Lommemannen ble så rørt av den vakre historien han nå hadde hørt. Så ta fram en saks og klipp lommene bort. Og bli pederast, det går feiende fort. Ikke rør jenter, vi liker deg slike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike. Og syng med da. Så ta fram en saks og klipp lommene bort. Og bli pederast, det går feiende fort. Ikke rør jenter, vi liker deg slike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike.
Gå vekk, stygge pike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike. Kom hit, lille gutt. Gå vekk, stygge pike.